Yes, I have made a pizza, bibbidi-bapti, yes, Bryte band, heisan, velkommen til en ny og fantastisk episode av Henrik Kjeder seg. Jeg vil bare si med en gang at det er mest sannsynlig mye vind her, fordi at jeg sitter faktisk ute for første gang. For alltid. Skal vi snu kameraet, ser du her? Ser du der? Natur og hav og alt det flotte greien som meg nordmenn setter pris på, sant? Og nå tenker du sikkert, hvorfor i hel... Du banner ikke, men hvorfor setter Henrik ute? Hvorfor setter du ute sånn som det er sånn, hæ? Du er et idiot, eller? Du setter her på en fucking stein, langt ut i naturen, og det kom bille og alt helvede heter det opp. Men det er nemlig fordi at jeg akkurat var på butikken, og altså, jeg sov ikke i natt. Det er det som jeg har fucka opp døgnrytmen min. Jeg har pult døgnrytmen min så hardt i ræva at jeg vet ikke lenger hva som er oppe eller ned. Jeg våkna klokka 8 på kvelden, 3 dager på rano, og det irriterer dritten av meg, fordi at jeg får ikke noe gjort når jeg våkna så sent. Så jeg ligger langt bak skjema. Jeg har masse videoer jeg har lyst til å lage, men jeg har dotter langt bak skjema, så nå skal vi prøve å fikse det. Så da tenkte jeg at, nei, nå skal vi ta og gjøre noe. Nå skal vi ta og gjøre noe, Henrik. Nå skal vi ta og gjøre noe. Nå skal vi holde oss våken i hele forbanna dag. Sånn at jeg ikke... Faen, noen som dro og hamret der borte. Da faen om det hører meg. Det hadde vært skikkelig kleint. Det er klart hvor autistisk det hadde sett ut. I dagens episode av Henrik Kjeder seg, så skal jeg rett og slett prøve å holde meg våken. Det er det dagens episode skal gå ut på. Og jeg må gjøre ting innfra... Jeg må i hvert fall ha våken til klokken 8 i kveld, tenker jeg. For at jeg skal klare å fikse denne døgnrytmen her. Så hva skal vi gjøre på da? Jeg håper virkelig at det er brukbar lyd her, fordi at jeg sitter også alt rett og slett med sjøen. Og jeg kjenner det litt sånn vind, ikke sant? Men det er deilig, vet du. Det er sånn, det her er sånn vær som jeg liker. Se her, se på himmelen. Overskya og fint. Ikke noe sol som irriterer meg. Ikke noe sol som kommer inn gjennom vinduet og bare braser inn som noe Jehovas vittneopplegg og ødelegger for meg. Verste som finnes, du skal sitte og game og kjenne solstrålet midt på skjermen. Så forbanna. Å du, han steiker staur. Jeg blir så steike forbanna. Men dette her, det er helt steike OK vær. Det er varmt. Det er varmt nok. Akkurat varmt nok. Perfekt temperatur. Jeg føler meg litt sånn... Skitten og styr. Barberte meg, og så fikk jeg sånne sår, tar jeg. Se på det her. Så urein. Har du aldri sett huden min før? Hallo, det er fucking humle her. Hallo! Her sitter jeg. Og konsentrerer meg om mitt. Og så snur jeg meg. Så er det faen meg en humle som driver her og sanker opplegg. Se på dyret her. Ser du humla? Se humla. Åh, jævel. Den gjengte angrep da. Holy shit. Slapp her da. Jeg vet, det er dårlig å synge, men come on. Å jævel, det er hissig humle. Skikkelig lin hissig humle. Må oppføre deg, vet du, vi dro å filme ut naturen. Skumle rovdyr, sånn som det her kommer og skremmer og alt sånt. Vi må være stille og forsiktig. Vi skal filme at vi må vise respekt. Forresten, hvis du ser på leppa mi, så ser du kanskje at det er litt sånn glins. Det er ikke lipgloss. Tro det, nei, det er faktisk ikke lipgloss. Det er herpesbehandlingen min. Vet du faen hva som feiler lippen min? Jeg er overvist om at det er herpes. Au, what the fuck, dude? Det er et vesen på foten min. Au, what the fuck? Hva i satan til det var? Holy shit, dude. Her sitter jeg med mine kritkvitte fantastiske lår. På en pinne langt ute i ødemarka. Og så skal jeg komme dyr og klatre på meg. Det her er grunnen til at jeg ikke får lett rommet mitt. Det her er grunnen til at jeg ikke får lett huset. Faen, vi er ikke trygt i det hele tatt. Holy shit, det er faen litt farlig. Fugler bak meg og flikk. Måse, alt helvete. Nei, fuck this shit, dude. Dette her er gått alt for langt. Og jeg har gått alt for langt. Dette her er faen ikke greit, altså. Jeg sitter ut på en holme og blir drept til insekt og måse. Og en eller annen vedhogger-greier oppe i skauen her. Det er jo sånn, det skremmer meg. Jeg kjenner meg uvel, men en forbanna god. Så, i tillegg. Denne lyden som er på andre siden av fjorda her, jeg skjønner ikke. Det er skummelt, vet du. Så nå tror jeg faktisk vi vender nasen hjemover. Faen meg, gå på stranda. Det er jo ikke det skummelt som finnes det. Lett å snuble, lett å dø. Det som de sier. Går du på en strand? Det går faen ikke annet. Nei, ha det bloggen. Jeg ringer tilbake når jeg er hjemme. Yay, da er vi på plass igjen.
i den fantastiske stua mi med alt for mye ekko. Woohoo! Fantastisk. Jeg vet ikke om du kan se hvor trøtt og ødelagt det egentlig er, men at det er sånn, jeg har brune snegler under øynene mine, liksom. Men jeg kan nå ta og si at dere er litt sånn heftig omvisning her da. Ok, så her er liksom, sånn ser stua ut nå, for at vi drar og flytter på alt mulig bullshit nå. Her har du manualen min, ikke sant? Den her bruker jeg å løfte på hver dag. Sånn, kommer vi til sånn, ikke sant? Kommer vi til sånn, går opp på stua og sånn, ikke sant? Jeg er ut her sånn. Du er den, løft deg vekk da, ikke sant? Løft deg vekk da, ikke sant? Hvertfall er 4-5 ganger. Helt til du kjenner at det begynner å virke, sant? Når du da kjenner at det begynner å ryske, ikke sant? Du merker at du løfter deg vekk, da må du slutte. Faen meg livsfarlig fortsatt, da. Du risikerer han faen meg å miste det fantastiske kvalfettet mitt og greier. Det er gamingmuskler, sant? Det handler om å bygge muskulatur. Du må leve et sunt fucking kosthold. Det er jævla viktig å variere. Du kan ikke drive og snuse samme snusen hver dag. Du må blande opp, ikke sant? Du må ha forskjellig snus fra dag til dag. Variert variasjon i kosthold. En ting mamma lærte meg når jeg vokste opp, det var det akkurat nettopp. Akkurat som jeg sa nå. Hvis du ikke hengte meg, så er du dum, ok? Så er trening, vet du. Det er viktig å holde seg litt i øvelse. Men det er jo jævlig viktig å ikke trene for mye. Må ikke være for mye i øvelse. Man er helt sånn, helt kurant blanding mellom øvelse og ikke øvelse. Du kan ikke risikere å få muskler heller, for da er liksom, da mister du hele det tøffe svettgamer-image ditt, ikke sant? Og det vil du ikke. Hvordan går man den forbanna leppa om, egentlig? For meg, klamydia, AIDS på hele greia. Hvorfor er det så tørt? Fucking hell. Når leppa er nesten like tørr som vitsene, da vet du at Henrik, da er noe så galt, altså. Da er noe så forbanna galt. Igjen, jeg ber om unnskyldning for den videoen her. Jeg er ikke i form til det her. Men serien heter Henrik kjeder seg. Og du vet jo, vi tror til en folkekjære tradisjon. Det er tross alt alle barnas yndlingsprogram du snakker om her. Når Henrik kjeder seg, det er alle, et høyere alle barna jeg var. Jeg blir dritglad. Sprett til å glede jeg deg. Da jeg hoppet så nær folk til å glede. Da du kjenner resten jeg går under alt, vet du. Det... Og det er liksom sånn, det er ikke alltid jeg kjeder meg på en morsom måte. I dag kjeder jeg meg fordi jeg er trøtt og sliten. Og jeg har så masse videoer over laget. Og derfor torturerer jeg meg selv til å være våken i dag, så jeg kan lage funny video i morgen. Ok? Nå må jeg ha mat, ok? Mat er steikeviktig. Det er en ting mange gamers ikke tenker over. At hvis du ikke et, da får du lav blodsukker. Og får du lav blodsukker, da blir du trøtt, ok? Derfor skal jeg fikse det nå. Nå skal vi lage pizza, ok? Heimelaget pizza. Fuckings so heimelaget skjerm. Rett fra dit, ja. Jeg satt på YouTube i sted, sant? Og så på en eller annen sånn jævlig video, ok? Og så... med en gang jeg trykte på videoen, så jeg hadde glemt å ha på adblock, ok? Og da kom det reklame. Fuckings Dr. Røtke-reklame. Og det er reklame, det er faen meg, jeg vet ikke om du har sett den en gang, jeg. Den reklame sier sånn, så der sitter jeg bare sånn, sitter to italienere der og laver pizza, vet du. Og det er bare sånn, yes, yes, I have made of the pizza, bibidi-babidi, yes, Hele jævla livsverket, vet du, en av forbanna pizzaen, setter den på bordet, vet du, og bare, oh, we are gonna have a very nice pizza today, my son, yes, my Italian son, ikke sant? Så kommer en jævla nordmann, og han bare sånn, denne pizzaen er laget spesielt for Norge, og så bare teker han pizzaen ute og hender på han, ikke sant? Og så bare går det altså et den selv. Den reklame også. Den er solid, ok? Når jeg så den, når jeg så at jeg ikke hadde på adblock, og den fuckings rustika reklame kom fram. Da var det faen ikke, da måtte jeg på Twitcha. Da måtte jeg ut, da måtte jeg ha, da må jeg ha pizza. Det er sånn, det er ingen reklame som funker like bra på meg, som disse forbanna pizza-reklamen. For det er sånn, de sitter der, og så lager jeg pizzaen, ikke sant? Og så biter jeg liksom, det lyden, ikke sant, det er sånn, ikke sant, lyden av en pizza som blir spist. Holy fuck, dude, det finnes ikke en sterkere makt i universet. Du klarer ikke å sitte og høre på noen i et pizza og ikke få lyst på pizza selv. Det er faktisk menneskelig humor. Umulig, ok? Umulig. Ok, nå mens du venter på pizzaen skal bli ferdig, skal jeg lære dere hvordan du lager en av milkshakene som jeg bruker å lage. Når jeg er tørst, ok? Så først trenger du is. Da er den her jævlig fin å ha, vet du. Sørlands is vanilje, ikke sant? Rett ifra fucking Henning Olsen, ok? Så bare skjær du ut en liten sånn firkant her, sånn. Så plunker du den rett nedi.
Og ja, det her er den samme som jeg bruker i taco-torsdag. Så har jeg ei. Sånn vet du, da har jeg med en fin liten... Det er den fullt av is, ikke sant? Hallo, hva skjedde med håret mitt nå? Der. Og så her borte, her har jeg en sånn kaffemaskin, ikke sant? Den er veldig grei. Så skal vi ta oss og lage oss noen kaffe. Kjør med den inn i den. Så bare kjør med den noe kaffe, right? Sånn, da ser du på den, ikke sant? Da er den halvfull omtrent med kaffe. Og så har vi oppi resten melk. Naturligvis må melke seg ting igjen. Kødder ikke med det, det skal være Tine out. Tine er fucking best in my heart forever and ever. Og så bare mikser med det, ikke sant? Shangala or fucking bangala! Da blir det miksa, vet du. Og da har du en fin sak. Dette er det jeg kaller en cappuccino shake. Det er min egen kreasjon. Hvis noen prøver å ta copyright på den, så får jeg juling, ok? Jeg banker. Jeg dreper, ok? Åja, se på den. Sommer og sugerør. Du drikker faen ikke milkshake uten sugerør. Da blir det krig. Der, vet du. Nytt triks til alle på hyvelbyer der ute. Når du lager en pizza, og du skal ta den ut av ovnen, så er det veldig smart å ikke bruke et fat. Du bruker pizzaboksen. Du bruker det rett oppå. Ingen boss, ingen til, ingen tull. Kjør rett på. Du hører på en crunch nå da. Det der grunnen til at du kjøper Dr. Oetker, vet du. Fy faen. Det her er faktisk. Hør på, så syng! Yeah, dude. Da er fucking maten servert, vet du. Se på denne babyen her, da. Denne ble dritgod. Skjønner faen ikke hvorfor det er ikke tjukk. Du, han bryt og bæn. Fy or fucking faen, sier jeg bare. En ting jeg sier. Og når pizzaen er, så kjøtt. Fy faen. Ok. Jeg tror det var alt for dagens episode. Henrik kjeder seg. Og bare beklager at jeg er litt daff og trøtt i dag. Men sånn får det bare være. Tusen takk for at du så på. Hvis du likte videoen, gi meg en like. Det var helt fantastisk. Så se oss med til neste gang. Sprut, sprut, Henrik ut.